Her på Nortura setter sikkerheten veldig høyt. Det er derfor vi har verneutstyr som vi har i dag. Så folk som ikke bruker verneutstyr, de får ikke lov å jobbe her. Det Christian har på seg her nå, det er brynje som dekker hjertet, mageregion og lysken. For en kniv går ikke imellom brynje her sånn. For så tynne kniver bruker vi ikke, at det kan gå imellom. Så å bruke sånn som det er veldig bra. Det er en veldig bra sikkerhet for oss her på huset. Det Christian tar på seg nå, det er en skjærehanske som beskytter den for kutt- og stikkskader. Beskytter fingre, pulssåret og rekker opp til hit som dere ser. For også stikkskader og skjæreskader. Det er også en fin sikkerhet vi har her. Arbeidstilsynets rolle er å passe på at lover og regler følges. Det å jobbe med helse, miljø og sikkerhet, altså for å få et godt arbeidsmiljø, det er vi stolte av at vi har såpass fokus på i Norge og i Arbeidstilsynet. En av de tingene som vi er opptatt av, det er at man bruker verneutstyr og verneklær. Og det er arbeidsgiver og arbeidstaker som har ansvaret i lag for at dette skal gå bra. Her i skjæreavdelingen i Nortura så jobber vi av kor. Og det, som dere ser her, så står de jo på rekke og rad og jobber. Og det går fort. Så sikkerheten og verneutstyr er veldig viktig når vi jobber i det tempo vi gjør. Nå tar jeg på meg verneskoene. Det er fordi det er klemfare oppe i avdelingen. Det er paller og trøkkkjøring. Tunge ting som kan skade tærne, så jeg ikke klemmer beina mine. Her er en hjelmcaps. Den har jeg på for å beskytte hodet mitt. Det kan være fallende små gjenstander fra takanlegget, og for ikke skalle borti ting når jeg stabler og beskytter hodet. Så tar jeg på meg øreklokker. Det er for å beskytte hørselen. Den er uopprettelig skadelig hvis du skulle skade hørselen. Så er det veldig viktig å bruke hørselvern. Det gir meg trygghet å ha dette verneutstyret på når jeg skal på arbeidsplassen. Nå skal vi ta på med arbeidstøy vi skal ha på oss for dagen, egentlig. Du ser fargene ganske knæsj, det er egentlig for å vise, signaliserer at vi synes veldig godt i mørket. Så folk ser oss, hvis vi kjører noen maskiner, grammer og sånne ting, så er vi, kan de se oss på en sikker måte. Det er vernesko, som har en vernetupp på tuppen for å sikre mot, eventuelt hvis du skal miste hammeret, stein, sånn ting der, hvis du skal være uheldig og bli påkjørt av en liten trøkk for eksempel, sånn ting der, så beskytter den mot at du ikke tærer og blir skadet. Jeg er tømrer, og jeg jobber på bygge- og anleggsplasser. Og jeg har jobbet sånn i 35 år. Og sikkerhet for meg er noe av det aller viktigste. Jeg bruker hjelm, fordi eventuelt hvis noen jobber over meg i et stillasj, eller høyere opp meg, eventuelt mister en hammer, en plankebit, et eller annet som kan beskytte meg mot eventuelt hodeskader som jeg kan ha kunnet fått. Det jeg er mest opptatt av med å jobbe i Arbeidstilsynet, det er å være med og sørge for at særlig de som er ung har en får en bra start på arbeidslivet, at ikke de blir skadet og syk av å være på jobb. De skal være like friske når de går hjem som når de kommer. De skal ha det bra. Det er veldig fint at de jobber på en sikker byggeplass. De vil jo komme hjem på kvelden, da. Man vil jo komme hjem til de man er glad i og ha det trygt.